Riktig god helg til deg der hjemme. Det mai, og ikke noe gir meg mer sånn trassig håp enn å de siste ukene ha sett små blomster som presser hodet opp av frosne bakker og baner seg vei opp i vårsolen. Du, verden vakkert, poetisk. Ja, kjør på. Ja, ikke sant? Ja. Ja, og så tidligere i veikanten, bare for noen uker siden, så var det jo helt sånn grått og trist. Det riktig. Nå det jo, også i Trøndelag, faktisk. Ikke sant? Nå ja. Er det spirende grønt og fint. Det stemmer. Ja. Vi gleder oss til neste timen, der du skal få bli bedre kjent med både Maj-Britt og Yngvar Aarebrot, rettsmedisiner Torleif Rognum og prest Knut Tveitereid. Og kanskje mer enn tidligere vil ukas bibeltekst følge oss gjennom sendingen. Det handler om lyset som kom til verden, og at vi mennesker står overfor et valg om å velge lyset eller mørket. I kveld møter vi nemlig mennesker som har levd tett på nettopp det her spørsmålet. Men aller først, hvordan har uken din vært, Rune? Den har vært veldig bra, den altså. Ja. Jeg har måttet ta en tur til fjells, for at vi har hatt så mye stikkord skrevet ned, for vi skal ha vår sønn gifte seg i juni. Og da må vi holde tale, og da måtte vi få de stikkordene til å bli en tale. Ja, men det ikke første gang dere holder... Nei, det tredje gang, vet du, og da alle i boks, vil jeg si. Så da, når jeg og min fru, da, eller min fru og jeg, som det heter, skal holde tale, så tror jeg vi skal ha det klart nå. Ja. Det er så bra. Og du da? Det blir fint. Nei, altså når du snakker om bryllup, altså jeg har jo vært bortreist noen dager, det lurte seg jo inn en Kristi Himmelfartsdag her også. Det gjorde så, det, vet du. Jeg og min mann, vi har feiret bryllupsdag, og ikke bare vanlig bryllupsdag, men faktisk 25 år sølvbryllup. Gratulerer! Ja. Kort applaus der altså. Og i gamle dager så synes jeg de som hadde sølvbryllup var høggamle. Ja, det er jeg faktisk enig med. Men jeg synes jeg den blir yngre og yngre. Men så vi jo selvfølgelig på noen gamle bilder, og det ser jo ut som vi har brudebildet og konfirmasjonsbildet i ett, faktisk. Ganske unge år til å gifte dere med andre år. Ja, det er det ikke alle som har. Det er riktig. Nei, så det er det verdt å feire, uansett at vi har kommet dit, altså. Og så håper og tror vi at alle dere som ser på har fine bilder og god lyd igjen, helt uten hakking eller svart skjerm. Ja. For tidligere i uken var vi endelig ute av den mørke tunnelen som heter tekniske problemer. Det var altså ikke vi som hadde dette. Takk og pris. Men signaldistributøren som behandler alle TV-signaler før de går videre til Telia, Telenor og Altibox. Og dette selskapet, da de oppgraderte systemene sine, så fikk de problemer med TVL-signaler. Mm. Og i en uke kokte det på telefon og e-post, både hos oss og hos Altibox, Telia og Telenor, som har TVL i sine TV-pakker. For det har vært mange fortvilte seere der ute. Men etter et skikkelig samarbeid, så fikk vi hjulpet dem til å få TVL til å vises på riktig måte igjen. Ja. Det er først og fremst dere som ser på TVL, så det her er gått utover. Mm. Tusen takk for at dere har vært tålmodige, og takk for engasjementet deres. Mm. For de her dagene har vi virkelig sett omfanget av hvor mange som er glad i kanalen vår. Vi blir stolt når vi ser hvor mye det betyr for så mange mennesker. Mm. Det må jeg si altså. Men fortvilelsen deres, den har vi følt på 100%. Mm. Og vi viser nå mange av programmene om igjen, slik at dere får sett dem dere også med godt bilde, og uten hakking, og med, ikke minst med litt lyd. Det er kjekt. Det er best, ja. Litt lyd. Så nå får vi håpe at det funker. Ja. Så dette er nå et tilbakelagt kapittel i kanalens historie, håper vi, og at vi nå sammen kan rette blikket fremover og få fortsette å lage programmer med mening, og der vi kan hjelpe hverandre å løfte blikket. Ja, og det vet vi at de første gjestene vil gjøre. De er på vei inn i studio og har en spesiell historie som de gjerne vil dele med oss. Ingen av oss lever et helt liv uten å erfare noen form for smerte. Noen får likevel mer enn andre, kan det se ut til. Livet er så mangefasettert og byr på både spennende erfaringer og gode opplevelser, men kan i neste øyeblikk være skyggefullt og krevende. Våre første gjester var tilsynelatende en vanlig, lykkelig småbarnsfamilie. På vei hjem fra påskeferie skulle imidlertid alt forandre seg på bare et sekund. Og hvordan klare å reise seg igjen? Maj-Britt og Yngvar Aarebrot, hjertelig velkommen til oss her i god helg. Takk. Du, og her sitter dere.
flotte og smilende, og dere har passet barnebarn og bygd terrasse i dag for en av sønnene. Og så er det allikevel en undertone i livet deres som man ikke ser på utsida, som inneholder mye smerte og mørke. Kan ikke dere ta oss tilbake til denne vårdagen i 1975, der livene deres ble så totalt forandret? Jeg vet ikke om jeg skal begynne å du kan godt begynne, dramatisere. Kan jeg fortelle? Vi var jo på vei hjem fra påskeferie. Vi hadde passert Åndalsnes, hvor vi tok en liten rast. Og like ut forbi der er det rimelig russete veier. I dag er det tunnel igjennom, men den gangen var det ikke det. Og på en eller annen måte så begynte bilen å oppføre seg litt underlig. Etterpå har vi fått bekreftet at det kan se ut som han hadde en punktering på det ene forhjulet. Men i alle fall, den vrengte seg hit og dit, og plutselig satt han nesa ut. Ut betydde 60 meter, det man kaller rett ned. Jeg registrerte at bilen bikker. Det går nedover, og det er et kraftig smell. Og så tenker jeg, oi, det gikk jo bra. Og så skulle jeg prøve å begynne å orientere meg til de andre. Men det jeg ikke visste, vi var bare i et nytt svev. Så for ting var så stille, og så var det et nytt smell. Og det tredje var et plaske i havet. Alt gikk jo så fort at tanken var jo ikke med, men plutselig så bare merket jeg, uten å ha gjort noe for det, så var jeg ute av bilen. Og etter forholdsvis kort tid så var jeg til overflata. Og da visste vel jeg helt sikkert, nå var jeg alene i livet. For når jeg skjønte hva som hadde foregått, så tenkte jeg at dette er det ikke flere som har flaks, for å bruke det ordet. Mens jeg da satt bak med begge ungene, så jeg satt og holdt rundt dem. Men plutselig så kjenner jeg håret til Synne forsvinner, og jeg på en måte bare er oppe, eller ikke oppe, men ut av bilen, presses oppover, ja. Og kommer til overflata og hører Yngvar roper. Og roper ungene. Ungene. Og så prøver jeg å svømme, men som dere ser, begge hendene mine er ganske ødelagt. Og jeg hadde et svært kutt i hodet, og hadde ødelagt kneet. Så jeg prøver å svømme, men han kommer heldigvis da imot meg og hjelper meg inn. Men det var som sagt, som Yngvar sier, helt stupratt. Så han får dratt meg inn mot den fjellveggen, og så er det en lite, så smal hylle, ja, en meter opp, har vi blitt fortalt etterpå, hvor han greier å få dyttet meg opp, og sånn at jeg kan stå lent inn til fjellveggen. Da. Og så begynner Yngvar å klatre oppover og skal prøve å få tak i hjelp. For vi hørte jo biler bare passerte, der folk registrerte ikke at det hadde skjedd noe. Så vi tenkte det var 1. april, kaldt. Vi måtte bare prøve å gjøre noe, og jeg klatret, og du måtte jo bare ta dumme sjanser, og du tok tak i en vegetasjon, og dermed røyk den, og da var jeg vel kommet en 15 meter, tenker jeg, pluss minus, opp, med Britt rett under meg, så jeg måtte jo hoppe det jeg kunne for ikke å treffe henne og ut i sjøen igjen. Og da sier jeg at nå begynner jeg å svømme langs land her, for å se om jeg finner et bedre sted. Og akkurat i det vi kom, eller jeg kom opp på veien, da stoppet den første bilen som hadde registrert at det fløyt ting på veien, på vannhavet. Og for å gjøre en lang historie kort, da, så ble jeg hentet med båt etter hvert. Yngvar, han ble kjørt inn til Åndalsnes først og sjekket, og så hentet sykebilen med Yngvar i, hentet meg da, når jeg kom i land. Men allerede ved vannkanten, så jeg var jo, folk på å si, rimelig desperat for ungene som er pritsa. Jeg hadde jo utdannet som dykker og rimelig dus i vann, så hadde ikke vært for meg Britt holdt meg tilbake, så hadde jeg vel gjort forsøk på å svømme nedover og se om det var noen mulighet. Og det har jo jeg vondt av at jeg holdt den igjen, men det hadde jo ikke gått bra. Vi skjønte jo at de ble jo funnet på et sånt dyp som det hadde ikke gått an å greie. 18 og 36 meter. Så det, Dere har jo vært åpne med det her hele veien. Hvordan er det å sitte og snakke om det nå? Kjenner man umiddelbart på sorgen igjen? Ja. Ikke det, kan si, sorgen forandrer seg jo. Mm. Men du kjenner på sårheten. Mm. Skulle så gjerne hatt det, ja. Ja.
det må vi si, det er sårheten på en måte den kjenner på, så det koster å fortelle det, men det er godt å kunne gjøre det sammen med dere. Og så vet vi også at dere har vært til hjelp for flere som har vært i lignende situasjoner, for det handler jo om den der når livet plutselig blir snudd totalt på hodet, hvordan klarer å reise seg igjen. Og så tenker jeg da dere som jo da var en lykkelig småbarnsfamilie, og som hadde med dere troen, og som du også fortalte at dere satt og sang kristne barnesanger i bilen. Gud, var dere sinna på Gud i tiden etterpå? Ja, jeg var det. Helt til å begynne med, så lå vi jo og holdt hverandre i hånda, og da på sykehuset opplevde vi et veldig gudsnærvær, som var så sterkt at hun som vasket på rommet vårt, hun hadde sittet nede i kantina og fortalt om at det var så rart å gå inn på det rommet, for det var akkurat som å gå inn i en kirke. Så hun? Ja, og hun var ingen kristen, men legen som da var hos oss hver eneste dag, som var kristen, han kom opp og fortalte det, at det blir snakket om nede i kantina. Så der var gudsnærværet så sterkt som det aldri før eller siden har vært, føler jeg. Men når vi da kom hjem igjen til Ulsteinvik etter 6 dager på sykehuset, og jeg kommer opp i huset vårt som var ganske nyinnflyttet, da trampa jeg i gulvet og brølte til Gud at jeg ville ha dem igjen. Jeg ville ha dem igjen. Og vi ville dø, vi ønsket å dø. Men heldigvis at vi ikke gjorde noe med det. Det er jeg glad for i dag. Og så var dere også ganske samkjørte da. Altså, man snakker jo ofte også om at kvinner og menn kanskje har litt forskjellige liksom, forhold i sorgforløpet da. Men at dere var hverandres terapeuter på en måte. Vi var jo, klart vi hadde jo hverandre i det helt døgnet rundt. Og det kunne svinge litt hvem som var opp og nede. Men i tillegg til at vi prøvde å klinge oss til et tro, så var det jo også en bevisstgjøring at det her, kunne vi nesten sagt velge, skal vi gå i kampen og komme gjennom det, eller skal vi la oss bukke under? Og helt fra første tida så har det vært viktig for oss at det som smerte å gå gjennom, det utsetter du ikke, det tar du der og da. Som for eksempel når jeg skulle hjem fra sykehuset. Jeg satt med skyldfølelse, hadde resultert i at vi mistet våre 2 barn. Og så spør jeg Per, ja, hvordan skal vi komme oss hjem? Britt satt jo i rullestol, og skal vi ha sykebil, eller kommer det en drosje? Var det Per Roland, han legen som stoppet? Og så sier han, ja, men vi har 2 biler, dere kan låne den ene vår, sier han. Og det var det siste jeg ønsket, og så sette meg en bil og kjøre. Men jeg visste, hadde jeg da nekta å gjort det, så hadde den muren blitt tykkere og høyere neste gang jeg skulle igjennom, og det var på en måte et prinsipp som vi gjorde, brukte hele tiden. Vi kunne grue oss, men vi tenkte, dette går vi igjennom. Og så pratet vi med venner, både kristne og ikke kristne, de hadde tid for oss, og vi pratet og snakket om det om igjen, sikkert ikke sommelig, men de lyttet, og de viste empati, og navnene kom med mat, altså, de visste ikke hva godt de skulle gjøre for oss, og det betydde veldig mye. Og du snakker om å være samkjørte, så tenkte jeg, jeg må nesten fortelle for de at jeg hadde 2 hender i gips, 1 bein i gips, så jeg kunne ikke stelle meg selv, jeg kunne ikke ordne med noen som helst av hygiene. Så jeg på en måte ble helt avhengig av Ingvar. Og jeg tror det også, altså vi ble så knyttet til hverandre. Han var og er tryggheten min, den jeg løper til hvis det er noe. Sånn var det da, og sånn er det nå. Og jeg tror den der at jeg ble så veldig avhengig, jeg tror jeg bare var bra. Det var godt for meg å få lov til å kjenne at han tok vare på meg, midt oppi alt. Å ta kontrasten i bearbeidelse, for før vi kom hjem så hadde jo foreldrene våre kommet på besøk og inn i huset som vi bodde i. Og de hadde jo da tenkt på sin måte at alle minner etter barna, det blir for voldsomt for dem. Vi rydder vekk barnetøy, vi tar vekk rablerier på vegger og så videre. Mens vi gleder oss for å komme igjen, lukte på tøyet, kjenne atmosfæren, så med en gang
gamlingene var ute av huset. Ja, tok det frem, så tok vi alt fram og lukta og grå. Satt der og gjennomlevde og kjente på alt det som vi savnet. Mm. Jeg synes det var fint å høre at det er venner og andre naboer som var der, for det er jo at det er mange ulike reaksjoner. Man tenker, hva gjør man nå? Hva sier man jo? Men jeg pleier å si at jeg ikke tenk på hva dere skal si. Mm. Bare vis omsorg, bare vis empati. Hold rundt, gråt sammen. Det er det viktigste. Ja. Så var det et bibelvers som ble spesielt for dere? Kan dere... Ja, du må fortelle først du kanskje, for det var du som fikk det. Jeg skal pugge litt kanskje på forhånd. Vi var jo i Halden forholdsvis nygift og i gledesrus av å ha fått den første datteren. Og jeg kjørte ned Busterudkleiva, som det heter der, i min Morris Mini, og tenkte liksom, ja, det var naturlig å bringe en takk opp til vår Herre, og liksom kom hjem alene på leilighet, og satt meg ned, og tenkte at nå var det en grunn til en takkestund. Og da liksom tilfeldig bare så slår jeg opp Bibelen, og da ble det salme 91, og da står det liksom under mine vingefjære, der finner du skjold og vern, og sånn er det. Du er flinkere, du. Ja, under mine vinger finner du liv. Min trofasthet er skjold og vern. Sånn var det. Ja. Mm. Og så synes jo Ingvar det var helt merkelig når vi mistet ungene. Det passet ikke det helt at. Mm. Men så var det altså en kar i menigheten vår som var ute på sjøen og malte opp i en skipsmerker. Og han ble så minnet av Gud om å skrive til oss. Og han ble minnet om nettopp salme 91, og sendte det til oss. Vi fikk det en måned etterpå. Han sier at jeg har hatt brevet liggende lenge, men det kan nesten virke blasfemisk å sende dette her til dere, og jeg har utsatt, men jeg får ikke fred. Og på en måte da vi følte at dette var et lite sånn ekko fra oven, og tok det til oss og tenkte, det var en litt ubehagelig måte da, men hvis vi skal tro på det som er der oppe, så nå er de under vingene. Er de i Guds hender. Mm. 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 Men så var jo dere også på en måte under vingene her nede da. Ja. Hvis dere også har opplevd Guds nærvære enda sterkere gjennom det dere har opplevd. Ja, vi gjorde jo det på sykehuset spesielt da. Ja. Mm. Men forstår dere de som mister troen i sånne situasjoner? Så er det mange som har spurt dere. Hva er det som gjør at dere har klart å holde på det? Det er vanskelig å svare på, tror jeg. Mm. Men det var jo sånn som jeg fortalte at jeg valgte å stole på Jesus. Og så har jo da livet senere på en måte gitt, i hvert fall meg, det jeg kaller for merkesteiner i livet. At jeg kan snu meg og tenke, der var Gud. Det må ha vært Gud. Altså forskjellige sånne punkter i livet. Og det holder jeg fast på, for tvilen kommer jo. Og jeg er jo sånn at skal jeg se igjen synd om Morten da? Mm. Liksom, ja. Men så er det liksom, plutselig så er det denne små ting som du ser at det der kan ikke være tilfeldig. Det må ha vært Gud som ledet meg der. Mm. Mm. Og ting har blitt annerledes. Ja. Hva har livet vært? Hva har skjedd? Jeg pleier å si at jeg synes jeg har levd et rikt liv. Ja. Jeg synes det, selv om vi har opplevd det vi har opplevd. Både barn og barnebarn? Både barn. Vi har 10 barnebarn. 4 nye barn fikk vi. Mm. Jeg pleier ofte å si at i en musikksammenheng så snakker man om dur og moll. Ja. Og hvis vi vil høre på musikk, så må man også være vitne at det kan være noen molltoner. Og jeg sier at vi vil gjerne ha de gode minnene til synd og Morten, og der ligger duren, men så er det et savn, og der ligger noen måltoner, og de følger oss gjennom livet. Men det trenger ikke være at jeg velger å gå i mål hele dagen gjennom, men jeg tror vi må være villige til, hvis vi skal ha det gode, så må vi, og minnene til synd og Morten, så må vi være villige til å kjenne på at det ligger et savn der. Mm. Og det går det veldig godt an å leve med. Mm. Jeg pleier å si at det er en slags undertone. Mm. En moll undertone. Mm. Ja. Og svigerdatter spurte meg faktisk i går, men hadde du ikke det før? Nei, jeg hadde ikke det før.
da var det menn liksom, ikke kalle det overfladisk, men da var det liksom, ja, vi har det så fint, to små barn, og nå har vi bygd hus, og kjempebra jobb, og liksom alt var sånn. Det er ikke så ofte sånn lenger, det er en sånn undertone som ligger der, men jeg tror ikke det gjør noe. Men kjenner man ikke også kanskje i enda større grad på takknemligheten da over det man har? Jo. Ja, ja. Det er en dybde i det også. Nå ser vi et bilde her av hele storfamilien, det er riktig nok to som mangler der. Ja. Men her er det i dag, tenk hvis noen kunne vise dere dette bildet på sykehuset i 75. At livet tar og livet gir. Og de to som ikke er der, de er en del av den familien for ungene deres også. Ja, nå tenker du på Synne og Morten, som ja. De mistet. Ja. Og de er faktisk, det er jo flere av dem som har bilder av dem på veggen, og de, når de omtaler dem til barnebarna våre, så sier de at det er tante Synne og onkel Morten. Og de som bor på Hamar, de er alltid med på kirkegården på julaften, og da vet de at der er tante Synne og onkel Morten sin grav. Så de, ja. Altså dagens bibelvers, som vi skal tilbake til etterpå, det handler om det å velge lyset. Og dere har jo bevisst klart å velge lyset, selv om man fort kan la seg på en måte omslutte av, av det mørke som dere har stått i. Da. Har dere noe råd til de som ser på nå, og som kanskje selv står midt i en rystelse? Jeg tror det er noe av det som Yngvar sa. Det å prate om det, det å tørre å snakke med noen du er trygg på om det vonde, tørre å gråte, tørre å bli sint og fortvilet, ja, klandre Gud. I alle fall det verste man kan gjøre, det er på en måte å prøve å fortrenge. Ja. Og ta på seg en tøff maske. Jeg skal vise at dette skal jeg klare. Og så ligger all smerten der inne og aldri får sjanse til å komme ut. Og en dag så sier det kanskje pang når alt skal ut på en gang. Så det å feie under teppet og sånn, det tror jeg er den verste terapien du kan velge i en sånn situasjon. Men samtidig, det er også noen ganger at jeg føler at det er et eller annet inni her, at hvis jeg åpner der, så kan det ene at jeg begynner å gråte noe voldsomt. Og det opplevde vel vi egentlig, han som hentet meg med båt, han har vi hatt kontakt med i ettertid, mange år etterpå, fordi det kom en jente på folkehøyskolen der vi jobbet, som sa at dere må ta kontakt med han, for han har tenkt på dere hele tiden etterpå. Ja. Og han visste seg også å være en kristen kar da. Så når vi skulle hente en hundevalp oppe ved Åndalsnes, så tok vi kontakt med han. Og det første han gjør når han ser meg, det er bare han gjør sånn. Og så holder han rundt meg, og så sier han, du er som en datter for meg. Da hadde han ikke sett meg siden han hentet meg med båt. Og da begynner, og så ble vi invitert hjem til han og kona. Og da begynner han å fortelle om han dykkeren som fant Synne. Og så var han da der på båten, når dykkeren løftet Synne opp, og håret hennes fløyt utover. Og det var noe vi ikke hadde hatt med i historien vår. Før da, for bare noen få år siden. Og da kom gråten, altså. For at da, ja. Da åpnet du. Da åpnet jeg den. Ja. Så selv om vi har vært åpne, og selv om vi har snakket om det, så føler jeg at det kan hende at det er en liten demning inni her enda, som åpnes innimellom. Ja. Og sånn vil det være hele livet. Jeg tror det. Ja. Nå snakker vi også om dette himmelske håpet, da, om gjensyn. Hva er det første dere vil spørre vår Herre om? Ja, få se Synne og Morten, så klart. Ja. Ja, men jeg vil gjerne se pappaen min også. Han døde når jeg var 12. Ja. Og mamma også, selvsagt. Men altså, ja. Men Synne og Morten er jo det første. Han tillåter oss sikkert at han kan få annen fiolin en liten stund. Ja. Men jeg har også sagt at jeg har tenkt å spørre vår Herre egentlig hva han tenkte og mente om dette her. Selv om jeg ser ringvirkninger, for det gjør jeg virkelig. Jeg gjør det. Ja, mange. Men jeg vil allikevel spørre vår Herre at det kunne ikke gjort på en annen måte. Ja. Kunne ikke få lov til å ha seks barn da? Og... Det spørs om barnebarn, eller? Det spørs om det hadde vært seks barn. Nei, vi vet ikke det. Nei. Men tusen takk for at dere er åpne og forteller, og gir også andre håp om at livet kan bli lysere selv når det er på det mørkeste.
Etter nesten 40 år som rettsmedisiner ved Rikshospitalet i Oslo, er Torleif Rognum en av de beste på sitt felt i landet. I de fleste store kriminalsaker, naturkatastrofer og mordgåter i Norge i nyere tid, har han bistått politiet. Og Torleif, hjertelig velkommen til oss her på God Helg. Takk. Du kommer i grunn så å si rett fra Sør-Rogaland tingrett, der du har bistått politiet i Baneheia-saken enda en gang. Hvordan oppleves det? Jeg var sakkyndig vitne og gjorde rede for den undersøkelsen vi foretok for 24 år siden. Jeg kan ikke si akkurat noe om selve saken, men det var gripende å se foreldrene være med der. Og etter 24 år, det var veldig sterkt. Og jeg må si, det er veldig sterkt å høre om dere også, Maj-Britt og Yngvar, hva dere har på en måte, det som skjedde, dere har klart å, skal vi si, formidle denne enorme sorgenergien over i noe positivt, ved å hjelpe barn og unge som sliter. Når man opplever noe som er bortenfor det man kan tenke seg, så er det mulig å kanalisere all energien i noe som kan hjelpe andre. Og forebygge kanskje tilsvarende ting også, hvis det er snakk om forbrytelser. Så det griper meg. Det er veldig sterkt. Og det gjorde det også i Baneheia. For altså, den ene moren, hun samlet inn 1 million til Haidom sykehus. Og der er det en egen Lena-vård for barn i det sykehuset i Tanzania, misjonssykehus. Og den andre, hun har jo startet Stine Sofie Stiftelsen, som driver et svært sted som hjelper barn og unge som har vært utsatt for vold og overgrep. Og har jo forandret mye innstillingen i Norge. Så det er altså sterkt å se at det er altså mulig å transformere noe forferdelig over i noe som kan være til nytte, glede og hjelp for andre. Det synes jeg er det sterkeste ved dette, å se det. Mm. Men du, vi kommer ikke unna, Torleif, at for mange så høres jo ditt yrkesvalg ganske sånn makabert ut. Du har vært tett på under Scandinavian Star-ulykken, tsunamien i romhjulen i 2004 og Utøya, for å bare nevne noe. Bestemte du deg tidlig for å bli rettsmedisiner? Var det liksom opplagt at det var yrkesveien du skulle gå? Helt fra jeg var liten så ville jeg vel bli misjonslege. Jeg var veldig grepet av Albert Schweitzer, for eksempel. Ja. Og da hørte jeg mye om han da jeg var lite barn. Men så ble det annerledes. Og jeg har vært engasjert i kristen studentarbeid, både der jeg studerte og nå har jeg i senere år også fått lov å være med og, skal vi si, bidra til arbeid blant kristne, eller blant medisinstudenter i Norge. Så det har på en måte blitt en litt annen vei, men håper jeg likevel at det har vært for Guds rike. Mm. Misjonslege kan være så mangt her i Norge også. Ja. Mm. Men du endte altså opp som rettsmedisiner da. Hva har gjort mest inntrykk på deg i den jobben du har hatt? Ja, det er nok det at altså det er jo mye mørke og mye, mye ondskap. Noen ulykker, men også mordbrann, Scandinavian Star, 22. juli, terroraksjon og drap som er helt forferdelige, og andre ting, mishandling, barnemishandling, som vi undersøker også, levende barn. Så i all den elendigheten så er det jo dette med håpet da. Mm. Altså, det er jo ikke noe hjelp i å dvele, altså bare tenke på det onde, du må jo ha et lys. Og jeg tenker på for eksempel i, jeg snakket om Scandinavian Star nylig, og da nevnte jeg dette med, det står jo i første, eller Johannes 1,5 er det vel så at mørket har ikke seiret over lyset, altså lyset, mørket har ikke overvunnet lyset, eller mørket har ikke overvunnet lyset, og du som har vært i Tyskland, altså das Finsternis hatte snitt auslöschen können, altså har ikke klart å slukke det, mørket har ikke klart å slukke lyset, og det er et holdepunkt. Og er det litt av ditt bidrag inn i det du holder på med, at du også er representant for lyset? Jeg håper det. Mm. Men har det preget deg på noe vis? Det er jo ganske mye å ta innover seg. Både det du hører og det du har sett. Ja, og da er det viktig å ha noen andre kilder også inn i livet. Og hva gjør du da for å debrife, rett og slett? Debrife, ja. Debrifing er viktig. Og få positiv påfyll. Hva er din metode? Flinke. Politiet er veldig flinke med debriefing, flinkere enn helsetjenesten, synes jeg. Det er viktig. Men så er det jo det å,
Altså for meg personlig, for eksempel i tsunamien og sånn, så var jeg nødt til å lese Bibel og be en time før jeg dro av gårde. Det var det som bar meg på en måte. Jeg måtte ha et løfte fra Bibelen å holde fast i. Men jeg tenker det er jo... Og det høres jo på en måte lettere ut i teorien enn i praksis, men med alt det vonde du har sett, har du noen gang tvilt? Altså har du kjent at troen har vært i ferd med å briste? Jeg kan ikke si det. Nei. For du må jo, altså det er å velge det gode, se på håpet, ha håpet. Altså der når jeg har vært lengst nede, kan du si, i forbindelse med forskjellige ting, så er det salme 62. Bare i håp til Gud er min sjel stille. Bare i håp til Gud er min sjel stille. Da, det er liksom, der kan du hvile uansett. Jeg har lyst til å, ja, for en del år siden så var jeg i Thailand sammen med, nei, Filippinene, sammen med klassen min. Og der var det en kar som tok veldig mye ansvar for oss. Og han hadde nettopp mistet datteren sin i tuberkulose. Og så hadde han altså kjøpt inn buttons til oss med en regnbue på. Og så sa han, no matter the storm, there is always a rainbow waiting. Det skulle vi ha med oss hjem. Jeg synes det var så sterkt. For det var håpet, det var lyset. Så vakkert. Ja. Det er sånn det er. Jeg ble spurt, husker jeg var på tauet inn på tabloid rett etter jeg kom fra tsunamien, rett fra flyet, og da var han, Paul Jørgensen, spurte meg om, altså, du som er kristen, så kan du tro på en kjærlig Gud når du opplever at tusenvis av døde sånn? Og da tenkte jeg med Peter etter bergprekten vår, altså, Jesus hadde sagt, jeg er brødet fra himmelen, og så var det noen som syntes det var litt tungt, og så forlot de han i hundrevis, og så ble de 12 igjen, og så spurte han, vil også dere forlate meg? Og så sa Peter, hvor skulle vi gå hen? Du har det evige livsord, og vi tror og vi vet at du er Guds salvede. Torleif, nå er jo du da egentlig pensjonist, men dagene virker jo til å være ganske fulle, og så når du skulle komme hit, så er det jo ofte ting du har på tapeten. Hva fyller du dagene med? Hva er det som er liksom drivkraften din nå? Ja, nei, jeg er jo sånn uhelbredelig engasjert, så jeg har jo ikke sluttet å forske og veilede i forskning, og jeg er gruppeleder i en rettsmedisinsk kommisjon og kvalitetssikrer erklæringer for hele landet og sånn, Så jeg prøver å være aktiv. Jeg synes det er gøy. Og din kontakt med studenter av unge fremadstormene, hvordan opplever du den? Ja, det har vært en velsignelse. Vært med å hjelpe meg mer enn dem, kanskje. Fordi at jeg var jo engasjert i kristent studentarbeid. Jeg studerte i Wien, og der var det nesten vekkelse en stund. Østerriks studentmisjon ble stiftet. Og så plutselig så er jeg blitt professor, og så sitter jeg på kontoret, og så kommer det en banker en jente på. Ingrid Langen het hun, og så sa hun, det var tredje semester, og sa hun, ja, vi går rundt og snakker med de av lærerne som vi vet er kristne, for vi vil ha dere med. Og så både jeg og en nabo der ble med, og andre, og så dro vi dem, sammen med dem til fjells, og så hadde de et fantastisk flott møte, og det har vært hvert år, bortsett fra kanskje pandemien siden 2001. Vi snakket jo her nå om troen, på en måte om du kunne miste troen i det, men hva tenker du også sånn, en ting er jo at du er akademiker og naturfagsmann, men hva tenker du er ditt sterkeste gudsbevis? Ja, så naturen er jo, og det jeg har sett i forskning er jo et gudsbevis i seg selv, og så er det mange andre også. Altså Bibelen, historien, det som skjer er jo på en måte... peker jo mot Gud. Hva tenker dere om det? Jeg synes det er så godt å høre. Det er så godt å høre når du som da akademiker og, ja, kan si akkurat det. At naturen, og det er det som vi også opplever i naturen, vi er glad i naturen vi også. Og du opplever jo Gud når du går ute nå, ja. I vårlufta og ser blomstene som kommer opp. Og som etter vinterens mørke dvale kommer atter en vår, er en sang som heter, og det er jo så sant. Ja. Det er sant. Den ser vi hvert år, og så er det den store våren som kommer en gang. Det er jo den vi hopper på å klinge oss til. Nettopp. Midt oppi alt elendighet som man kan oppleve. Vi snakker om vår del, men du har nesten all verdens elendighet inn på livet. Men
i alle fall er det i mitt liv, at du føler, er det noe man da trenger å klynge seg til som et håp, så er det jo det at vi håper en dag, så er det den store våren da vi skal få møte Herren igjen. Gode år å ta med seg. Altså veldig. Vi har noen faste spørsmål, vi. Og når vi har den mellomgjesten så, som du skal få svar på, det, gjerne, svar gjerne kort og presis, tenkte jeg å si. Det blir jo på det der da. Ja. Men det er ikke meningen at det er en lang utredning, men vi har noen faste spørsmål som de gjestene alltid får. Og det første spørsmålet er, hvem har vært den viktigste personen i ditt liv? Det er Jesus. Uten sammenligning. Mm. Og så er jeg veldig takknemlig for familien, og de rundt meg, foreldre, familie, barn, barnbarn. Og så har jeg tenkt litt på de som jeg i grunnen ville takke, fordi at ofte kan det utsettes for kritikk, men det er de lederne jeg hadde som barn og ung, som pekte på Jesus som meg. Min far var søndagsskolelærer, og han la et godt grunnlag. Og så var det lagsekretær i Kristelig Skolelag, Bjørn Willock, vil jeg nevne. Og så da jeg studerte i utlandet, så kom det folk på besøk, en misjonær som het Gud med Vindskjei, som det sjelesorg, og som fikk en på rett spor. Og så vil jeg takke for dem. Disse personene er så viktige, og det er en utfordring til oss også å være, skal vi si, veivisere for de barn og unge som er rundt oss, sånn som dere er. Hva eller hvem er Gud for deg? Gud er kjærlighet. Det er... Jeg har sett så mye mørke, som dere har sagt, i forskjellige sammenhenger. Og Gud er kjærlighet, og Gud er lys. Og han har vist sin kjærlighet til oss ved at han sendte sin sønn Jesus, som tok vår synd på seg og våre skavanker og led på korset, og som han reiste opp fra de døde som bevis på den kjærligheten. Hvordan håper du at du blir husket i ditt minneord? Oi. Ja, det er lov til å si oi, ja. Vanskelig spørsmål her. Jeg ble enkemann for snart 3 år siden, og på gravstenen så står det «Husk på Jesus Kristus, som er stått opp fra de døde». Og Paulus sa «Dette er mitt evangelium», sa Paulus, og det var min kones evangelium, og hun levde etter det. Og det ønsker jeg å være mitt evangelium også. At jeg kunne forkynne, altså på en måte formidle det da, til mennesker rundt meg, at Jesus, at Gud har sendt sin sønn for at vi skal bli frelst, rett og slett. Og så kan det er det viktigste som skulle stå i et minneord, så er det masse annet man har vært med på, men det er jo virkelig nummer én. Håper jeg. Så skal det være. Denne er kanskje litt lettere, men hvilken bok anbefaler du? Ja, det er Bibelen står over alt andre, men jeg tok med en da, derfor den veska står der. Fordi at det er en som har grepet meg ganske sterkt, og det er denne her om Dietrich Bonhoeffer. Ja. Og den heter altså Bonhoeffer, pastor, martyr, profet og spion. Og den er på engelsk, og jeg anbefaler den på engelsk. Den er oversatt til norsk i en sånn forminsket og litt dårlig utgave. Men altså, hvis man leser engelsk, så er den fantastisk. Det er altså en mann som var sprenglærd teologisk, og hadde sin enkle, for så vidt barnetro, og som var modig, som gikk imot nazismen og alt dette, og drev undergrunnskirken, og var veldig, han var jo profetisk, men han var også en martyr, han ble jo hengt faktisk. Under krigen? 9. april 1945, 14 dager før amerikanerne kom, kunne befride han. Han bidro blant annet til å redde biskop Berghof her i Norge, så han jobbet jo i den etterretningstjenesten, men da klart med motsatt mål av nazismen. Mm. Så han er så modig, han er så tapper, og så fantastisk, og har sin enkle barntro, er sprengleder med flere doktorgrader i teologi. Mm. Så jeg anbefaler den, altså. Den synes jeg har vært sterk å lese, og den er skrevet av en amerikaner som heter Erik Metaxas. Mm. Det var et godt tips. Hva er kirkens viktigste oppgave i dag? Det er jo å formidle lyset, som vi har snakket om. Rett og slett formidle budskapet om Jesus Kristus som Guds kjærlighet i han. Mm. Og at det er vårt håp. Formidle håp. Det er jo en del forvirring i dag, og det er mye bra, men det er også veldig mye ondt, hvis vi ser oss rundt i verden. Mm. Og da å formidle håp inn i den situasjonen, det må være kirkens viktigste oppgave. Mm. Og til slutt, Torleif, nå skal vi nemlig gå over i den siste delen av programmet, hvor vi
skal fordype oss litt i ukens bibeltekst. Vi følger kirkeåret. Og jeg lurer på, hva fyller du annerledesdagen søndag med? Altså, jeg er jo blitt gammel mann nå, og desto eldre jeg er blitt, desto viktigere er det for meg å gå i gudstjenesten og følge den på søndag formiddag. Det er viktig, og vi har også bibelgruppe ofte på, eller av og til på søndager. Og så er det viktig med friluftsliv og gjøre noe annet. Det er veldig viktig, og så må jeg jo innrømme at det kanskje mot kvelden at jeg begynner å se litt på å planlegge uka som kommer, men det burde jeg kanskje ikke si. Jo, det kan du fint si. Du, altså jeg skulle ønske at vi hadde hatt mer tid, og det var veldig fint å ha alle dere tre i sofaen samtidig her. Forskjellig utgangspunkt, men allikevel så har dere alle tre beveget dere i mye mørke, men er gode representanter for håpet og den jobben og det dere formidler. Så tusen takk til alle tre for den dere er og det dere gjør, og tusen takk for at dere kunne komme hit til oss. Tusen takk. Vi må ta en rask reklamepause, men vi håper du blir med videre. Prest og forfatter Knut Tveitereid kommer straks til oss her i studio, og han har noen tanker han vil dele med oss rundt ukens bibeltekst. Så heng på. Vi er tilbake her fra studio, og god helg. Og vi har fått høre sterke historier av Yngvar og Maj-Britt Aarbrot og Torleif Rognum. Men nå har du tatt plass i sofaen, Knut Tveitereid. Velkommen til deg. Tusen takk. Du er ikke bare prest, men du er jo presten som forteller de andre prestene hva de skal snakke om gjennom din stilling som praktikumsleder på MF. Det stemmer det? Ikke det at jeg forteller dem hva de skal snakke om. Det håper jeg andre tar seg av. Men jeg prøver å lage noen gode prester sammen med mange flinke kollegaer på MF. Ikke sant? Du, Knut, skal hjelpe oss inn i ukas bibeltekst, men aller først skal vi få høre den lest. Og det er på nynorsk av forteller Helga Samset. Og i dag er teksten fra Johannes 3, 16-21. Vær så god, Helga. Det står skrive jo evangelisten Johannes. For så elska Gud verda, at han ga sønnen sin, den einbårne, så hver den som tror på han, ikke skal gå tapt, men ha evig liv. Gud sendte ikke sønnen sin til verda for at han skulle dømme verda, men for at verda skulle bli frelst ved han. Den som tror på han, blir ikke dømt. Den som ikke tror, er alt dømt fordi han ikke har trodd på navnet til Guds einbårne sønn. Og dette er dommen. Lyset er kommet til verda, og menneska elska mørkere mer enn lyset, for gjerningene deira var vonde. For den som gjør det vonde, hatar lyset, og kjem ikke til lyset, så gjerningene hans ikke skal komme opp i dagen. Men den som følger sanninga, kjem til lyset, så det skal bli klart at gjerningene hans er gjorde i Gud. Slik lyder det heilage evangelium. Ja, Knut, det var jo mange kjente bibelvers, egentlig. I Johannes 3, 16, det kan vi. Den kan vi. Men her hørte vi også da frem til vers 21. Ja. Kan ikke du bare ta oss inn i sammenhengen her? Vi har jo hørt noe av det tidligere fra den tidligere søndag med begynnelsen av Johannes her, hvor det er Nikodemus. Fortell. Ja, for dette er jo ord som kunne vært en del av en tale, ikke sant? Eller det kunne vært en del av en opplesning. Men her, jeg ser for meg at Jesus ligger og sover. Og så er det, altså banker det på døra, og der står Nikodemus, som han sannsynligvis visste godt hvem var. For jeg har alltid sett for meg at Nikodemus var en sånn en som, hadde han levd i dag, så hadde han kjørt Porsche, kanskje. Altså han var en mektig person. Han var fariser, med masse respekt, og han satt i rådet, som var på en måte kanskje en utvidet regjering, da. Så han var høyt ansett. Og så kommer altså Nikodemus smygende der i mørket, parkerer og banker på døra. Og så begynner det en samtale med masse tematikk hit og dit, om å bli født på ny, om vann og ånd og vind, og slutter da med lys i vår tekst. Og så har du da den lille Bibel i 3.16, og det enda viktigere verset i 3.17. Ja.
Så det det vi har å forholde oss til her. Det Nicodemus og Jesus som snakker sammen på natten. I en fortrolig samtale. Mm. Og jeg har en, ja, jeg henger meg opp i litt rare ting, men selv er jeg B-menneske, og har vært mye frustrert over at mye av Bibelens fortellinger, det skjer tidlig om morgenen, før soloppgang. Så du hadde gått glipp av det? Hvis det enda var vått i gresset, ja, jeg hadde ikke vært der. Men jeg hadde nok vært en Nicodemus kanskje, som kommer smygende litt sånn utpå, når ting begynner å bli stille. Du kan tenke etter, og disse her tankene får plass, og du begynner å gnage, og i natt må jeg bare oppsøke denne Jesus og høre litt. Ja. Hva tenker du plager en mest, da, ettersom en må være ut på en tida der? Jeg vet ikke, men vi møter Nicodemus to ganger til i Johannes evangeliet. Det de tre ganger vi møter Nicodemus. Kapittel 7, så hever han røsten. Blant fariserne når de legger planer om å ta Jesus til fange, og han sier, ja, vi kan jo ikke gjøre noe med Jesus før vi har hørt hva han har å si, før vi har gitt han litt rettssikkerhet, så han tar Jesus litt i forsvar. Og så er det da det heftige i kapittel 19, hvor Jesu døde kropp skal bæres ned fra korset, og Nicodemus hjelper Josef fra Arimathea og tar i et tak. Så han er nok en disippel av Jesus, men i skjul, som det står om Josef, sånn er nok Nicodemus, tenker jeg. Så han er drevet mot, kalt av, søker, nysgjerrig. Det er noe her som fascinerer. Ja. Han vil ikke stå frem helt som en disippel av Jesus, men blant fariserer så var ikke vel ansett å snakke med han. Nei. Derfor nattestid. Kanskje. Men jeg har liksom ikke lyst til å plassere Nicodemus i en sånn kategori med feige disipler som ikke vil stå fram. For at her gjør Johannes evangeliet noe helt vidunderlig. Der Matteus, Markus og Lukas forteller om et disippelskap, en Jesus-etterfølgelse, som handler om å forlate båt og garn og hus og heim og kone og unger, ikke sant? Og begynner på en sånn vandring rundt i usikkerhet og uten pengepung. Så forteller Johannes om at det fantes flere disipler som ikke solgte huset, som ikke sa opp jobben, men som fortsatte sitt liv i det ordinære sivile samfunnet. Og da er Nicodemus en, Josef har jeg nevnt, Martha og Maria og Lazarus, og flere andre som vi mest, nesten bare, møter i Johannes evangeliet. Så her er det akkurat som om den siste evangelisten har behov for å si at det å følge Jesus, det finnes to måter å gjøre det på. En er å selge alt. Den andre er å ikke selge alt, men å bruke det man eier til å tjene Jesus. Mm. Altså kan brukes uansett hvem du er og hva du holder på med. Ja, og jeg er jo blant de som ikke har solgt huset og gitt til de fattige. Og drømmer om en Porsche. Bil er jeg ikke hekta på, dessverre. Men jeg skjønner, ja, jeg drømmer om mye annet. Ja. Men du er... Men jeg har lyst til å bruke det, ja. Ikke sant? Til Guds ære. Ja, og det er det som er kanskje Johannes sitt poeng her. Mm. Men du, Jesus er jo glad i metaforer. Ja. Og her bruker han altså lyset. Ja. Nå er det mange ganger, og Johannes evangeliet gjør det særlig. Jeg er verdens lys, kapittel 11 er det vel omtrent. Og da, jeg har ikke noe mer å si om det akkurat her, annet enn at det er jo nettopp kontrasten med Nicodemus som kommer i ly av nattens mørke, og får beskjed om at den som roter rundt i mørket, den har noe å skjule, mens her er lyset, og det er lyset du har kommet til. Så her går det an å være ærlig, være autentisk. Men du, og så befinner vi oss da sånn sett nå mellom på en måte Kristi himmelfartsdag og pinsen. Ja, tenk det. Ja. Og hvorfor tror du denne teksten er valgt ut her som et av kirkeårets tekster? Nei, vet du hva, det vet jeg ikke. Skulle jeg valgt tekst denne søndagen, så ville jeg antageligvis gått til salmene eller klagesangene eller et eller annet sånt. En tekst som bare sa noe om Guds opplevelsen av en fraværende Gud. Ikke sant? For den er mange mennesker som kan ha. Og hvis det er en søndag man burde løfte fram fraværet, så er det jo den søndagen her. Som er altså mellom Kristi himmelfart, Jesus har tatt farvel, fart opp til himmelen, og at ånden sendes, og Gud gjør seg igjen tilgjengelig, ikke bare for hebraisk snakkende mennesker, men for alle folkeslag. Og
i de 10 dagene, jeg ser for meg, det var kanskje ikke hvordan det var akkurat da, det vet jeg jammen ikke, men det er jo den eneste søndagen med det totale gudsfraværet da. Så jeg skulle gjerne hatt en klagesalme her, ja, altså, min Gud, hvorfor har du forlatt meg, ikke sant? Har du spurt noen hvorfor det er sånn? Jeg har ikke det, men det burde jeg gjøre. Det er jo på sin plass. Ja, men selv så har jeg alltid vært så betatt av den der Kristi Himmelfartsdagen, da, som har blitt brukt til mye, ikke sant? Det har vært en misjonssøndag for Misjonsalliansen og sånn. Selv så var jeg veldig inspirert av Eirin Løvås i oppveksten, misjonsforbunderen, predikanten, ungdomsforkynneren, retritmannen. Og han snakket om Kristi Himmelfart som en sånn på en litt mer mystisk måte, om en Jesus som farer opp til himmelen, ikke for å bli fjern, men for å kunne bli nær overalt, hos alle. Sånn at man trenger ikke lenger krangle om hvem som skal ha Jesus hos deg. Han må ikke velge mellom Galilea og Jerusalem, eller båten, eller fjellet. Han er overalt, hos alle, alltid. Og dette her fikk jeg inn veldig tidlig med Edin Løvås sin forkynnelse, og den følger meg, og den holder. At kanskje er det likevel ikke fraværet som preger denne her søndagen som kommer nå, men kanskje er det nærværet. I en annen drakt, Jesus som har fart opp for å fylle alt i alle. Også rett ved siden av meg. Ja. Så det er kanskje en sånn grunn til at de ikke har valgt mine forslag til prekentekst på søndag. Men hvis du da skulle talt i morgen rundt denne teksten, hva ville du ha fokusert på da? Er det viktigste? Jeg tror jeg ville starte med spennet mellom himmelfart og pinsedag. For jeg tror i det spennet der, så lever vi våre liv da. Jesus som ikke er her blant oss, men som er her. Vi lever i forventning, og vi lever å vente, og vi lever i fravær, et eller annet det. Så tror jeg ville snakke litt om Nikodemus. Så tror jeg ville streka under agape i vår tekst, altså for så høyt har Gud elsket. For så høyt har Gud elsket. Og det han har elsket, det er kosmos, som det står på gresk, det er verden. For Johannes er flink til å tegne opp skille mellom verden og Gud, lys og mørke, ikke sant? Men her så møter vi Gud som elsker verden, så inderlig at den ikke kan gjøre annet. Og med den hensikt å frelse enhver. Ja. Det er så fint. Tusen takk, Knut. Vi gir jo litt lys inn i tilværelsen. Absolutt. Takk for dine kloke refleksjoner inn i ukens tekst. Fint å være her. Og da skal vi sette over til husmusikanten vår, Maria Brabrandt, og høre hva hun har funnet frem av musikk til oss i dag. Hallo! I dag skal dere få høre en salme som heter «Kristus er verdens lys». Først så skal jeg synge første verset og spille på piano, så dere bare hører hvordan den går. Litt ubehagelig tonart, men det får gå bra. Og så skal jeg prøve å skvise inn flest mulig instrumenter på det andre verset. Så vi ser hvordan det går. Thank you.
også gjøres. Spiller litt av hvert. Ja. Hjertelig tusen takk, Maria, for et originalt musikkinnslag, og at den dama har gehør og mestre med mange instrumenter, det visste vi jo fra før, men nå det jo absolutt ingen tvil lenger. Nei. Og da må vi faktisk gå inn i avslutningen av programmet vi har, Anette, om vi vil eller ei. Dette har vært en meget fin aften. Mm-hmm. Ja, stor takk til gjestene våre her i studio, som virkelig har gjort inntrykk og satt spor, og hjulpet oss til å løfte blikket. Mm-hmm. Og mest av alt så har de formidlet håp. Og sitter du der hjemme og kjenner på mørket, så se etter lys, slipp til lyset i din egen hverdag, og be om hjelp om du trenger det. Vi er tilbake allerede i morgen klokka 20.30 med hovedkontoret, der vi har nye spennende gjester med oss, som både kan inspirere og utfordre oss. Ja. Tusen takk for nå, og ha en riktig god kveld videre. Ha det bra! Ha det bra.